Ok. Snorre gjør noe han ikke kan. Vi har fått utdelt kaffe og sukker. Nå det bare jeg som tør å gjøre det der. This is... Sterkrom. And that is in percent alcohol. And he's a pussy, so you... Du må filme. Frode ble ikke med på den. Det mulig han gjør rett I det. Vi får se. Følg med. Skal jeg først... Denne her skal jeg ta først. Ok. Kvitteringa? Det var sterk nok. Det var det. Men han der... Yeah! Det er Tarzan, yeah! Me Tarzan, Eugene!